Mat med nesje blir presentert av NB Boliger. Hei og velkommen til Mat med nesje. I dag har vi med oss en aldri så liten legende, Gunnar Nagell Dahl. Velkommen til deg, Gunnar. Tusen takk skal du ha. Kjekt å være her. Gunnar, han er da litt i over gjennomsnittet flink på bernes og hollandes. Så i dag skal vi lære å lage det på en skikkelig måte. I tillegg så blir det da klassikeren biff med løk. Da har vi fått med oss litt biff, Gunnar. Hva kjøtt er det vi har valgt ut her? Vi ser jo det at det er litt farget, lyst kjøtt her nå. Ja, dette her er en indrefilet, og du ser at det er en ung okse eller en ung ku. Du ser på fargen, det er veldig lyst kjøtt. Mm. Og hvis en skal velge kjøtt i butikken sånn, så er det gjerne lurt å gå etter det som er sånn som det her, eller litt mørkere. Eller for å si det sånn, det som er på vei opp på datoen. Ja. Så datoen på kjøtt, blir det mørere, eller blir det hva som gjør at vi skal velge? Alt kjøtt og fisk for den del trenger mørningstid. Og vi sier ofte det at kjøttet skal ha en minst 40 døgngrader. Da. Det betyr altså 1 grad opp, dobler du mørningstiden. Ja. Så du kan si at hvis det her ligger på kjølen i 1 grad, så skal det ligge i 40 dager. 2 grader, 20 dager. Altså du halverer tiden på det. Men det er ingen problemer med kjøtt og at det ligger 60, 70, 80 døgngrader. Men vi skal vel også steike dette her, Gunnar? Det skal vi gjøre. Dette blir jo på fagspråket kalt for en såkalt skivemuskel. Det er det. Hva det betyr egentlig? Nei, det er indrefileten. Den ligger på innsiden. Det er den som en lite brukt, eller? Ja. Altså den muskelen som dyra bruker når de parer seg. Ja. Det er den vi serverer. Krydrer du noen biffene før du steker den, Gunnar? Ja, det er jo ofte lurt å ha litt salt og pepper på den, sånn at det får trekke litt inn i kjøttet. Og når man steker det etterpå, så bør man helst ikke bruke for sterk varme på det. Og spesielt når man bruker smør til steker i. For kjøttet egentlig lukker seg med proteinet lukker seg med 60-70 grader. Og smør, hvis man bruker det, så blir det brunt med 125 grader. Så den gamle regelen om at du skal brenne en biff, det er ikke du helt med på? Vi er ikke helt med på, for det tar litt av smakene. Men vi har altså hatt salt på disse nå, og vi skal over i stekepanna. Ja. Og det vi gjør da, det vi ser, ja. Temperaturmessig, hva er det, medium eller bånd gass eller? Nei, vi gjør denne at denne blir, vi venter til smøret blir nøttebrunt. For da ligger det på ca. 125 grader. Og da har vi temperaturen til å lukke porene på kjøttet, sånn at det beholder saften inni i kjøttstykket. Vi venter til fettet blir litt nøttebrunt, sånn som nå. Og da kan vi legge biffen ned på. Ja. Ofte når en, hvis en bruker smør, så kan en også... Skal vi ta med to, sånn at vi får en kvart? Vil du ha? Ja, det hadde nok vært godt med en biff. Ja. Da tar vi to. Så passer vi på å ha en skje eller gaffel til å løfte litt sånn til smøret kommer under biffen. Nå har vi stekt det litt på hver side. Hvor lenge steiker du på hver side? Cirka? Nei, cirka et lite minutt til at du får en fin brunfarge på den. Du kan også bruke grillpanna til det her, men da tørrsteker den jo. Ja. Men akkurat nå bruker vi smør i dag til denne her. Og vi venter til vi får en passelig stekeskorpe på den. Og så snur vi den. Og så lukker vi da porene på kjøttet. Ja. Det er sikkert mange som lurer på hvordan får man steikegraden på biffen. Er det noe... Hvordan kjenner man? Hvordan skal det kjennes ut?
Ja, nå, denne her er ganske tjukk i størrelse, så den bør inn i steikovnen i 5-10 minutter. Du kan gjerne bare sette hele steikepannen inn i, at den får kvile seg gjennom. Det er det beste. Ellers må du steike den her på pannen over lengre tid, og da kan jeg gjerne se på at det pipler litt rødt cellesaft opp her. Eller du kan kjenne på den, og så kjenne på den muskel her. Og hvis den er lik, så er den tilnærmestvis ferdig. Så denne her trenger enda lengre tid for at den blir ferdig. Så det vi gjør da, det er at vi flytter den over i den, og så setter vi den i ovnen. Ja. Det er en fordel. Men denne her kan også forstekke igjen en times tid på forhånd før gjestene kommer, sånn at det er ferdig stekt, og gjør den klar i en sånn bakke så her, så er det bare å sette den inn i ovnen i 10-15 minutter da, på ca. 200 grader. Da har du den ferdig. Og så er det ut, og så er det viktig å la den få hvile. Ja, nødt til å hvile litt grann før den kjører opp. Ja. Det er lurt å ta litt av smøret opp på kjøttet mens du steker den sånn. Finns det sånn som å steke i margarin eller olje og sånne ting? Hva har du tenkt om det? Jeg kan bruke smør og så litt sånn solsikkeolje, ikke olivenolje, på grunn av at den blir herdet og du får en litt annen smak på det. Og da kan du åpne temperaturen litt hvis den har olje i den. Solsikkeolje eller rapsolje. Margarin, det bruker vi ikke så mye av. Nei. Så du mener at margarinets tid er forbi? Ja. Margarin er egentlig et kunstig produkt. Smør er jo en ekte vare. Sammen som olivenolje og rapsolje og solsikkeolje, det er ekte vare. Mm. Margarin er sammensatt. Ja. Da fyrer jeg opp litt løk her, Gunnar. Ja. Det vi har gjort her, det er egentlig å hakke opp en løk i skive, litt godt smør, og så steiker vi den over lang tid. Bruna løk. Ja. Da har vi kommet til et av høydepunktene. Det er heimelaga hollandaise. Nå gleder jeg meg, Gunnar. Du gjør det, ja. Hva trenger vi egentlig? Det ligger veldig mye mystikk rundt en hollandaise og en bernese og en chirongsaus. Alt det som ligger rundt smørsausene, men det er egentlig veldig enkelt. Ja. Det vi trenger, det er en god reduksjon, altså en kraft. Ja. Og da må vi ha syre, så må vi ha sødme, og så må vi ha litt krydder, og så må vi ha litt sånne smaker til det. Så hva er da egentlig en reduksjon? En reduksjon er for eksempel, du kan bruke løk, og du kan bruke gulrot, og du kan bruke selleri. Ja. Og så skal det da finhakkes? Det kan du finhakke, enten du bruker et rivjern, eller du bruker den dingsen din. Ja. Jeg har jo da sikkert vært på et eller annet party. Du har vært på party, ser jeg. Denne her da kjøpt etter midnatt. Håper ingen ser dette her. Ja. Begynner å bli trenet i høyre hånda, faktisk. Så det må du. Da har vi fin kuttet grønnsaker, og det skal vi da ha oppe i panna. Og så er det syre, og da hva vi kan bruke som syre? Du kan bruke en hvitvin, ja. Litt eddik, sitronsyre, og kompensere det med den gulroten som er der. For gulroten er søt i seg selv, og dermed så klarer du å balansere den surheten med gulrotene. Ja. Men vi må smake det til etterpå. Du garanterer nå da en god saus, forstår jeg? Vi garanterer når vi har smakt den til, ja. Vi regner da ett ras per mann, ikke det det? Jeg hørte du sagt det før, Gunnar. Et ras? Det er du som forklarte meg det en gang. Det er altså hakket før orgasme. Det er et lokalt uttrykk, ja. Lokalt uttrykk fra ja. Os. Ja. Ja, det som vi gjør da, det er at vi... Grønnsak 9. Ja. Og så skal vi da koke ned med, vi bruker sitron i dag. Vi bruker sitron og litt hvitvin, og så har vi litt væske da. For det her skal kokes ned, det skal reduseres ned. Og pepper er viktig også. Pepper er veldig viktig.
Da har vi altså kokt reduksjon. Hvordan ser den ut? Vi må nesten vise folk. Den er kokt ned da med væske, med vin og med vann og sitron. Så den er kokt ned til en og masse pepper. Ja. Hvor mye pepper er det egentlig der nå? Det ser nå ut til å være en spiseskei der minst. En knivsådd. Ja, men det må en smake til etterpå. Ja. Pepperen. Du kan ikke gjøre det på forhånd. Du må kjenne. Men det virker som denne type saus er en saus som tåler mye pepper. Den tåler på grunn av mye fett, ja. Ja, det er det som avgjør. Mm. Er det noen temperaturer og ting man skal tenke på her? Jeg ser jo det at du faktisk lager det rett i panna. Ja. Fra gammelt av så må man stå over vannbad og herje, og det... Ja. Det var ikke helt enkelt dette her. Nei, det er mye mystikk rundt den sausen her, og det var ikke helt enkelt hvis du leser på gamle oppskrifter heller. Nei. Men det en bare passer på, det er at egget det stivner eller koagulerer med rundt 60 grader, pluss minus. Og at den har smøret gjerne på vel 70 grader når den begynner på det. Og så tar den det forsiktig over i panna her, sånn at det her ligger på en 60-65 grader. Men vattnet er viktig, forstår jeg. Vattnet er veldig viktig, for det er limet i alle sånne smørsauser, og også når du lager majones, så er det viktigste du har, det er en dråpe med vann i. Er det det som fungerer som et lim, da? Det er limet. Det er limet som en... Det er egentlig en kunstig emulsjon. En ekte emulsjon, det er melk og fløte og sånne ting. Vatten er lik lim. Ja, i denne sammenheng. Ja. Det er limet i ekteskapet ditt. Ja. Vann i stedet for alkohol. Ja, ja. Vann har jo den egenskapen formen seg til. Folket. Det er du, folket. Ja. Da, nå er jeg veldig spent, Gunnar. Ja, jeg også. Ja. Nå har jeg målt temperaturen her på det. Så er det egggreiene der. Hva er det til? Det er den som gjør at du binder det sammen. Ja. Og, men hvor mange eggeplommer går det? Si om vi nå skal lage til 6 personer. I teorien så kan du lage 12 liter med hollandes på en eggeplomme. Men da skal du være helt optimal. Og hvis du gjør det på kjøkkenet i full fart, så er det lurt å bruke et par eggeplommer på et halvt kilo. Ja. Bare på, for da er du sikker på det. Halvt kilo smør, cirka 2-3 spiseskjeier med reduksjon og 2 eggeplommer. Det er det som skal til. Ja, du kan gjøre det sånn. Og en skvett vann. Ja. Ja. Du kan ha fin klart med en også. Dette blir gøy. Ja. Gleder meg til å smake. Ja, det er jeg også. Så varmer dette her opp til litt grann, og smøret det er nå ca. 70 grader her, og da er det bare til å begynne forsiktig med å røre det inn sånn. Jeg kan nå bruke en stavmikser hvis de som har det tilgjengelig, så slipper de å røre sånn. Ja. Og når han har kokt opp smøret, sånn som det her. Ja, nå så jeg det begynte å koke nedi der. Ja, da er det for varmt. Ja. Nå dør vi da kanskje å slakke ned litt her. Det kan det være. Bare passe på at det ikke blir for varmt. Og hvis han blir for kald, så vil han ikke binde seg sammen. Da blir han veldig tynn. Så idealet ligger mellom 55 og et par av 60 grader. Og da kan du lage det rett på plata og unngå vannbad. Ja, fra 60 til 65 grader er fin temperatur å jobbe i. Nå ser vi det at det begynner å tjukne. Hva gjør vi hvis den blir for tjukk nå? Da bruker vi vannet, eller limet som vi snakket om. Ja. Da er det noen dråper vann. Ja, og hvis den ser ut som den holder på å sprikke, så på med kaldt vann med en gang, så slår du den sammen igjen. Det kan være lurt å ha litt klart på benken. Vannet må være helt klart her. Skal jeg gi deg litt sitron i dag, Gunnar? Ja, du kan... Du hadde jo... Vi drev jo å tulle litt før vi startet. Kan ikke du vise meg dette her trikset ditt med sitronen? Jeg har... Som sender den over til meg. Jeg kan sende den over til deg, sånn. Ja. Flott. Takk. Gunnar skulle nesten ha vært på sirkus. Jeg er på sirkus hver gang jeg er med deg. Ja, det blir bra, ja. Men da er det en liten sånn for å få litt sødme i. Ja. Får jeg lov egentlig å blande meg inn? Syre heter det. Ja. Så må passe på at du ikke får steinen oppi nå, da. Ja, men jeg kjenner jo på sitron om han er med eller uten stein.
Och när en kokar smör eller varmar upp sånt, så vill det bunnfalla ligga på bunn, och det är väldigt mycket salt i och protein och sånting. Så det som ligger bunn av pannan etan smälta, det är väldigt mycket salt i. Det kan du bruka till att justera hålla det sen efterpå. Hvis du føler at den er litt for lite salt igjen, så bruker den bare det. Nå begynner det faktisk å lukte veldig godt her. Jeg vet ikke om det er løken eller det at du har på det Old Spice. Quarantin. Ja. Nå, det som også ligger i bunnen her, det er litt vann også, sånn at du, når jeg får det oppi da, så blir den tynnere igjen. Ja. Sånn. Men nå er den plasslig. Nå er den klar. Nå er det bare å smake på den. Ja. Du får bruke baksiden av gaffelen. Eller bruke gaffel, så det blir igjen til andre folket. Trenger nå både... Det ene og det andre. Ene og det andre. Men vi kan ta salt i herfra. Der, ja. Der kjører man da med en liten sånn, ta saltet fra smøret, så skal vi spare maldonsaltet. Og så blir sausen mye sikrere, den sprikker ikke for deg. Hvis du bruker det vannet som ligger i bunnen her også. Sånn. Ja. Får du prøve? Så får jeg bruke den siden igjen nå da. Og hvis den blir litt for sur, så kan du ha litt sukker igjen. Jeg tror den kunne ha fått seg lite knivsådd med salt, da. Ja. Det er tross alt å få litt næring. Det er mye mineraler i noe godt salt. Så ser vi noe der, så. Sånn. Ja. Da er den klar. Takk. Da gleder vi oss. Da skal vi legge opp biff med løk og saus. Og det har vært fantastisk god. Da har vi hentet ut to biffer. Vi har hatt en som vi har hatt litt lengre tid på i ovnen. Og en da som du stekte, Gunnar. Ja. Da viser vi litt de forskjellige stekegradene. Mm. Så vi prøver å transjere. Nå er denne fått kvilt i ca. 10 minutter. Og dette er jo sånn som vi vil ha etter biffen selv da. Vi liker jo litt sånn rått kjøtt. Det er vel en sånn kokketing å ete, tror jeg. Ja, og det er jo helt trygt å ete det også. Hvis kjøttet er friskt og fint, så kan du egentlig ete det rått. Det er nesten som en tartar. Ja. Så det gjør ingenting, men den her har fått nå 55 grader i kjernen. Så den er... Ja. Da har vi også en som har fått litt lengre tid. Så vi griller. Og da får vi da den. Ja. Jeg tenker vi går for den da, siden vi skal ete og kose oss litt. Ikke bare det, men den blir mye saftigere hvis du gjør den der og da. Ja. Så da er det skråskjæret kjøtt litt, så du får litt sånn fram litt farger. Så er det sånn. Løk, masse løk. Så denne sausen han Gunnar er garantert for nå. Dette er da altså den mannlige utgaven av Ingrid Espelid. Ja, ta det ned litt nå. Han må ha godt med saus. Dette er jo en slankende saus, er ikke det? Jo. Hvis du ikke et annet. Da sier vi vel velkommen til den, men vi skal også sette litt drikke til maten. Men det kunne jo også servert den med litt annet garnityr i tillegg til det. Gjerne litt bakte poteter eller råstekte poteter og sånne ting. Så vil den jo også få et enda mer mettningsverdi. Jo, men hva heter hun der? Er ikke det 14 gram kjøtt der nå da? Ja, Gunnhild. Ja. Men det var 14 gram per rett. Per rett, ja. Vi skal også ha drikke til dette, Gunnar. Ja.
Vi har jo fått med vår skjeve halvdel av sjefstinne, så vi må nå nesten bare få han inn. Det er Torstein Hatlevik fra Tysnes. Og H&M går. Velkommen, Torstein. Jo, takk for det. Du kom litt skjevt inn. Ja, ja. Vi er litt skeptiske egentlig til å ta det med, men siden du maser sånn, så... Ja, det var, jo, men jeg pleier å være med for å passe på at det går litt ordentlig for seg. Og også med dette her, og prøve å homse det til litt. Synes dere det er greit at det blir presentert sånn som dette her, eller? Nei. Nei, altså vi kunne gjerne hatt litt grunn til det, kanskje. Ja, det synes jeg kanskje er litt, ja. Men det er noe så det får. Hvis det er greit nok for dere, så er det greit nok for meg. Ja. Og såpass, ja. Ja. Så får det bare være sånn. Hva vi skal drikke til? Hva foreslår du? Ja, jeg foreslår at vi trenger en... Hvis dere skal ha rødvin til, så må vi ha litt grann, med litt smak i. For det er jo mye fett og så du trenger litt smak, du trenger litt syre, du trenger litt å jobbe mot. Eller så kunne vi hatt litt øl. Vi har jo en amerikansk blond her, som passer veldig godt for homser og kvinnfolk, så det skulle vel gå bra for oss alle. Det var en grunn til vi var litt skeptiske her. Men jeg kommer jo fra Bømlo, så meg og Knut Arild sier at det er ingenting som er så godt at det ikke er best med vatten. Det her er litt utpreget vannsmak, dette ølet her, da, ville vi tro. Ja, det er derfor. Ja, men da får vi bare begynne å glede oss da, Gunnar. Det gleder vi oss. Hva smaker det? Da må vi smake litt på dette her, gutta. Og det gleder vi til. Det gleder meg. Det blir nesten som en plankebiff, dette, Gunnar. Kanskje vi skulle bare tatt... Jeg lurer på om jeg ikke bare skal ta dem på planken, jeg. Ja. Og så løk må vi ha litt. Hiver litt gør oppå. Sånn. Og så har vi litt løk på siden. Jeg gleder meg, altså. Du som liker å homse det til, er det greit nok det? Rett på planken. Jo. Vi får noe make, da. Så godt ut. Kanon godt. Jeg må bare smake med skje. Du, Bern. Hvorfor har du kjøpt en sånn saus? Toro? Toro? Nei. Det var godt. Smak. Og det er sur. Har du noe å si til folket? Det så er det at menn tenker på to ting. Og det første vil vi ikke snakke om, sier det på TV, og det andre er da biff og bernese. Så en ordentlig god saus og biff, så slipper dere alt det andre å styre med dem. For da tenker de bedre på mat. Altså, B&B deg dette nå da. Biff og bernese. Ja, biff og bernese, ja. Ja. Ja, men da er det bare å si velbekomme. Gleder dere. Mat med Nesje ble presentert av NB Boliger.